Jeg heter Hanna Fossami. Jeg går tredjeåret by- og regionplanlegging på NMBU, og jeg fra Bærum. En studiedag for meg veldig variert. Vi har en veldig god blanding mellom det teoretiske og det praktiske. Og det vi lærer på forelesningssalen får vi brukt i praktiske prosjektoppgaver, hvor vi faktisk utvikler en tomt. Og da får vi også bruk for det vi har lært på forelesningssalen, og lært av teori. Jeg tror god planlegging handler om å skape gode løsninger og møte en stor utfordring vi står overfor, nettopp miljøspørsmålet.